Dere hører meg greit, eller? På videoen deres har vi fått 594 views allerede på den reklamevideoen. Det er jo dritkult. Da! Yes! Det prosentet her, det hvor mye... Ok, akkurat nå så står jeg jo. Det penger jeg til, så kan jeg jo motivasjon og ikke minst masse, masse glede. Bli med meg inn, så ser du hva de har fått til med kreativitet og minimalt med ressurser. Nå skal vi snakke med en av sjefene selv. Han heter Guttorm. Han er en hverdagshelt som jeg har stor respekt for. Guttorm, kan ikke du fortelle litt om deg selv? Og hva Efix er for noen ting? Og hvorfor du brenner for denne plassen? Selvsagt. Nei, du vet Jonas at gaming er jo veldig populært. Finner ut at det er ca. 96% av alle gutter, litt feie jenter, som gamer hver dag. Og til å på en måte bruke gaming, både i jobb og på fritiden min, bruke en del tid på det. Har vi holdt på med gaming i skolen på Fagerøy i 3-4 år. Synes at det var enormt givende som en på en måte alternativ måte å nå læringsmål på. Opprettet et gamingrom der, og så var det jo mange andre skoler og mange ungdom og foreldre som ønsket å kunne gjøre det her utenom meg. Og det, da ble det jo, da ballet det på seg, det kan man si. Har jeg fått med meg noen flotte folk rundt meg, og det har resultert i Efix Gaming og et av tilbudene til Efix Gaming, som er på en måte et sosialt gamingsenter vi er i nå. Her er meningen at jeg skal få fokus på det sosiale, at gamere kan komme og spille sammen og samtidig være fysisk sammen. Det tror jeg er kjempeviktig. Pandemien har gjort mye bra for anseelsen til gaming, men det har også gjort at det er ganske mange som har isolert seg hjemme. Dette er på en måte en måte å være motvekt til isolert gaming, da. At man kan få komme seg ut fra hjelperommet eller bytterommet hjemme og være sammen. På dagtid her så er det skoler som kan benytte tilbudet. I tida så åpner vi for det neste år, i januar og februar, at gaming-gruppen kan komme og game gratis så lenge de er medlemmer. Og det gleder jeg meg veldig til. Da er sånne event som det her, er med på å skape blest om tilbudet, og det er kjempeviktig. Et annet element er at vi har kommet oppe, mange muligheter og mange forskjellige satsinger som vi ønsker å promotere etter hvert. Blant annet Girl Gaming, som er
er kjempeviktig for oss. Men jeg tenker spesielt det her med det sosiale, det vi er nå. Og få anerkjennelse for kompetanse som gamingen gir, og ikke minst smart gaming-livsstil opplegg. At har du valgt å bli gamer, så har du så er du også nødt til å velge å være fysisk aktiv, spise rett og sove godt, så du får maks fokus på spillet. Gaming-senter i Stjørdal, og her har de nå en, nettopp hatt en runde med Rocket League, og da det Stjørdal Arbeiderparti og Høyre som har en gaming-challenge. Jeg fikk den på start. Her vi noen ungdommer som hjelper til med litt briefing og litt informasjon på spillet fungerer og litt sånne ting. Så tar vi etter for dem å sette seg inn i spillet her nå. For de her ungdommene, de jo helt rå på denne gaminga, og de kan jo det beste. Så jeg skulle bare kommentere litt underveis her nå, om hvordan taktikk de velger, og hvordan de tenker de skal gjøre det for å stekke av med seieren her da. Så det veldig kult om dere kommenterer underveis, og bare gjerne stille spørsmål, det bare kult, for da skal jeg prøve å svare så godt som jeg kan. Vi har satt opp i rødt. Vi må sette opp rødt lag og blått lag. Ja, det oransje. Men ikke rødt? Nei, det oransje og blå. Men da må alle sammen litt ut av da. Gjorde det? Ja, eller? Ja, men han var skrønstart her, så vi må starte det her gang. Nå er de på, og nå er det noen som har nå holder de på å stoppe en ny match. Nå tror jeg de krammer litt grann. Jeg tror de er sånn. For det er noen som er skyldstående. Det er et veldig stort engasjement blant politikere her nå, og det er sykt søkt. Det sier jeg. Skal du? Ja, helt annet. Ja. Politiske partier. Så seierherren går hjem den her, den står og da klar for å bli utfordret på et annet tidspunkt. Om å komme tilbake igjen og kjempe om æren. Men det ser jeg er ordentlig håndarbeid da. Det er laget med kjærlighet, ser jeg. Det er supert. 10 minutter med kjærlighet. 10 minutter med kjærlighet, ja. Og hva skal han bruke en ødelagt gamingmuskel? Om ikke? Nei, jeg synes det er supert med gjenbruk og sånn, så det er miljøvennlig og det. Det glemte jeg også, synes det, Lukas. Her er det utelukkende gjenbruk, for det er mye verdi i det som kanskje skal kastes. Og blant annet skrivebord fra barnehage. Ikke sant? Slipe, male, nytt liv. Kult, kult. Veldig bra, veldig bra. Begynner det å bli klart her? Begynner det å bli klart, ja.
Ja, spillmester Lars. Da er jeg på PC 6 henne da. Og henne er det en... Hvem er du for noe? Erlend. Du heter for Erlend? Ja, jeg har prøvd det her for første gang i dag. Ja, og du representerer Høyre. Ja, jeg gjør det. Og foreløpig foreløpig, det er super. Og Norge startet igjen, så det... Nei, men har du lagt noen spesiell taktikk hen nå, for... Skal du kjøre litt sånn sommertaktikk som gjør i sånn debatt og sånne steder? For å gå frem til å klare å steppe med seieren hen nå. Jeg tror vi satser på å score flere inn i motstanderne. Ja. Vi skår en bra start. Vet du, jeg må si meg enig i det. Nei, jeg gjør det. Da går jeg videre her. Hvordan går det med nervene? Nå er jeg på PC4 hen, og hva er navnet ditt? Det er Martin. Martin. Hva tenker du? Har du lagt noen spesiell taktikk for at de skal stikke av med seieren hen? Nei, jeg stoler på sidekameraten. Skal jeg jo ende med i stand? Da. Det har ikke jeg ville gjort, jeg, ikke sant? For jeg kjenner han ikke her. Gjør det. Jeg gjør det. Så jeg vet ikke hva jeg ville gjort, jeg, men det er noe med meg, da. Jeg var god i stand, det er mange god nå. Nei da, men vi får bare holde på hendi, og så fede de bare, ja. Så må det er fint om de blir litt sånn engasjert henne, og så gi litt lyd og sånn, hvis det blir. Nå begynner jeg med henne, nå skal jeg begynne med. La starte. Ja, da starte. Se den, ja. Det er rett og slett fotball med bil det hender henne da, sjø. Ser jeg. Nå kan ikke jeg sånn kjempevitt om det her spillet. Hei! Vi er i gang, folkens! Nå er vi i gang, og... Jeg begynner litt engasjert, men jeg er ferdig med den her, ser jeg, ja. Jeg blir det, ja. Se den, ja. Det var litt stor fart på den bilen, den, ja. Se nå, det her. Hadde du sett på maken? Jeg hadde kunnet spilt fotball, ja, hvis jeg kunne kjørt bil, ja. Det er lov til å prate med hverandre og si at jeg går dit, altså. Hei. Jeg synes henne ble fryktelig spennende. Jeg beveger meg over til høyre henne. Nei, det ble det gærlig. Det ble at Arbeiderpartiet henne nå. Hvordan synes du det går henne henne nå? Det er PC5, Ann Inger, som representerer Arbeiderpartiet henne. Jeg må si det er imponerende. Henne går jo søye bra, det. Har du spilt henne mye, du? Aldri spilt. Jeg tykker det går veldig bra, jeg må si det, ja. Jeg angrer meg på at jeg ikke har vært med å spille på barnebarnet. Jeg tror ikke vi har førerkort av henne. Nei, det gjør jeg ikke, men... Jonas, hvor går den på... Ja. Nå konsentrerer seg litt fra Gud. Men vi søyer engasjert, så de blir det. Da skal de få lov til, og så skal jeg ta oss og drikke litt vatten i mellomtiden henne nå, så skal vi få se på. Se henne, ja. Jeg kan vise henne kontrollstudioet som vi har henne. Henne har vi sittet i mange dager for å prøve å få satt opp det her, for å få alt til å gå noenlunde smooth henne. Og det skjer at det er flinke gutter som holder på henne. Så her det ble suverene greier, altså. Så da tror jeg vi bare satt over til spillet, og så til jeg også drekker litt vann, så at jeg fetter oss og prater videre utover. Takk.
Ok, akkurat nå så står jeg utenfor Epix Gaming i Stjørdal. Der det et gamingsenter for ungdom som helt nyoppstartet. Epix Gaming, det ligger i Kjøpmannsgata 38. Her er da et lokale som er fylt med omsorg, engasjement og ikke minst sinnssykt herlige folk. Denne her folkene er med og gir ungdommer i Stjørdal tilhørighet, motivasjon og ikke minst masse, masse glede. Bli med meg, så ser du hva de har fått det med kreativitet og minimalt med ressurser. Han heter Guttorm. Han en hverdagshelt som jeg har stor respekt for. Guttorm, kan ikke du fortelle litt om deg selv, og hva Epix for noen ting, og hvorfor du brenner for denne plassen? Selvsagt. Nei, du vet, Jonas, at gaming er jo veldig populært. Jeg finner ut at det er ca. 96% av alle gutter, litt feie jenter, som gamer hver dag. Og da er vi jo nødt til å på en måte gjøre noe mer, så jeg litt i dobbeltrollen. Litt lærer, gamer på fritida, foreldre til gamere, sånn at da har jeg nok alibi til å på en måte bruke gaming, både i jobb og på fritida, vi bruker en del tid på det. Har holdt på med gaming i skolen på Fagerøy i 3-4 år. Synes at det var enormt givende. Som en på en måte alternativ måte å nå læringsmål på. Opprettet et gamingrom der, og så var det jo mange andre skoler og mange ungdom og foreldre som ønsket å kunne gjøre det her utenom meg. Og det, da var det jo, da baller det på seg, kan man si. Har jeg fått med meg noen flotte folk rundt meg, og det har resultert i Epix Gaming og et av tilbudene til Epix Gaming, som er på en måte et sosialt gamingsenter vi er i nå. Her er meningen at det skal ha fokus på det sosiale. At gamere kan komme og spille sammen og samtidig være fysisk sammen, det tror vi er kjempeviktig. Pandemien har gjort mye bra for anseelsen til gaming. Men det har også gjort at det er ganske mange som har isolert seg hjemme. Dette er på en måte en måte å på en måte være en motvekt til isolert gaming. Da. At man kan få komme seg ut fra hjemmerommet eller bytterommet hjemme og være sammen. På dagtid her så er det skoler som kan benytte tilbudet. På fritida så åpner vi for det neste år, i januar og februar. At gaming-gruppen kan komme og game gratis så lenge de er medlemmer. Og det gleder jeg meg veldig til. Da er sånne event som det er, er med på å skape blest om tilbudet, og det er kjempeviktig. Et annet element er at vi har kodegrupp oppe. Mange muligheter og mange forskjellige satsinger som vi ønsker å promotere etter hvert. Blant annet girl-gaming, som er kjempeviktig for oss. Men jeg tenker spesielt det her med det sosiale, det er prien, å få anerkjent den kompetansen som gamingen gir, og ikke minst smart gaming-livsstil opplegg. At har du valgt å bli gamer, så er du også nødt til å velge å være fysisk aktiv, spise rett og sove godt, så at du får maks fokus i spillet.